tenker jeg også selv at det viktig å være gode forbilder da. Både ja. Gode digitale forbilder selvfølgelig, men også gode boklige forbilder. Altså det viser at det gir mer motivasjon og interesse for lesing dersom barna ser at foreldrene også leser av og til og setter seg med en bok og ikke bare ned i godstolen med smarttelefonen. Også det å sørge for at det litt oppdaterte bøker da. Det jo mange foreldre som gjerne vil at barna skal lese Hakkebakkeskogen, men det finns jo så mye mer som kanskje fenger, litt mer konkurransedyktig da.